President, jeg kunne si veldig mye om det. Vi har styrket rammebetingelsene for fastlandsindustrien. Vi har satset på infrastruktur. Vi har senket skattene. Vi satser mer på forskning og utvikling enn forrige regjeringen. I det hele tatt er det satset betydelig på fastlandsindustrien i fastlands-Norge. Men det var ikke spørsmålet mitt. Spørsmålet mitt var, går til Holmås sin, representanten Holmås sin moralske fordømmelse over oljevirksomheten. La meg minne om at under Bondevik II ble det utsett 74 utvinningstillatelser, under Stoltenberg II ble det utsett 470 utvinningstillatelser. Og i petroleumsmeldingen så skriver da den regjeringen som representanten Holmås var en del av, at økt utvinning fra felt, utbygging av funn og påvisning av uoppdagede ressurser er et viktig mål. Og så sier da representanten Holmås at dette er dypt usolidarisk og uansvarlig. Vil representanten Holmås være enig i at eller mene at den politikken hans parti selv førte i åtte år, er dypt usolidarisk og uansvarlig? Heikki Eidsvoll Holmås, vær så god. President, jeg vil gjerne understreke at i løpet av den perioden vi satt i regjering, så gikk CO2-utslippene ned fra norsk side. Samtidig er det helt riktig, som Nikolai Astrup sier, at mengden CO2 som slippes ut i atmosfæren som følge av at norsk olje og gass brennes, er vesentlig større, omtrent på 10 ganger så stor, som de samlede utslippene fra norsk sektor samlet sett. Det er altså sånn at vi med en befolkning på 5 millioner mennesker forårsaker større CO2-utslipp til verden enn hele Afrikas befolkning på over 1 milliard mennesker. Dette mener jeg er nødvendig å gjøre noe med, men jeg vil gjerne undersøke en ting. Jeg har aldri gått til en moralsk fordømmelse av oljeindustrien, men jeg har påpekt det enkle faktum at når vi pumper opp norsk olje og gass, og den brennes i verden, så er det med på å bidra til klimaendringene. Det er ingen land i verden som har større fossile opppumpinger per innbygger enn det vi har i Norge. Det er vi nødvendig å gjøre noe med.